Hei. Nå skal jeg rotere en hel figur om et punkt. Den oppgaven jeg lager med her, er eksempelet. Det er en trekant, ABC, og så er det et punkt, R, som er rotasjonssentrum. Og det skal jeg gjøre ved å rotere trekant, ABC, 110 grader om R. Og det som jeg, det er greit å vite er at når du står at du skal rotere, og ikke står hvilken vei du skal rotere. Om det er mot, med eller mot klokka, da er det i utgangspunktet mot klokka. Altså den veien her. Ehm, med mindre det står presisert noe annet. <tøk> da starter jeg med passeren. Og så må jeg egentlig bare rotere punkt om rotasjonssentrumet her, som er en, en annen video hvis du har sett den før. Og så må jeg gjøre det tre ganger, fordi her er tre punkt, tre hjørner i den trekanten. Det er bare akkurat det samme tre ganger etter hverandre. Jeg starter med å finne avstanden her. Jeg starter med punkt A. 110 grader, det er ja, Det er her borte en eller annen plass. Så jeg har jeg avstanden der. Så må jeg ha denne hjelpelinja mi. Sånn at jeg klarer å bruke gradskiva skikkelig. Legger på gradskiva her. Sånn, langs denne hjelpelinja. Og så bare leser jeg av 110 grader. Så Må du passe på å lese fra riktig side på gradskiva. da. Det er som her, her vinklene starter. Null her, og 110 er der. Da kan jeg merke av der. Og Så må jeg bruke linjalen for å finne skjæringspunktet med den passerbuen. Så da har jeg både retninga, 110 grader, og avstanden er lik. Så her blir da A merka. Så gjør jeg det samme med C. Sånn. Da har jeg laga C-merka her borte. Og så gjør jeg det samme med D med, Unnskyld med B til slutt. Sånn. Da har jeg gjort det samme med B her. Eh, pass litt på når du har flere punkt, at eh, disse her passerbuene her, med avstand De kan ligge litt nært hverandre, og det kan bli veldig mye strek og litt rotete. Så du må passe på å bruke den riktige passerbuen på, på rett plass og til rett tid. Og det samme med disse her når du måler opp vinklene. Så her var B merka. Da bruker jeg linjal og trekker opp linjene mellom de tre nye punktene mine. Sånn. Og da ser vi at trekanten her, hele figuren, ABC, den er rotert nå om punktet R. 110 grader. En ting som er litt greit å være oppmerksom på, her, at nå bruker jeg gradskive og bare måler opp vinklene, rotasjonsvinkelen, som jeg skal bruke. Det går an å konstruere disse vinklene her med passer. Altså så lenge det en vinkel du klarer å konstruere. så må Du til å konstruere 60-90 grader og sånn i tillegg til dette arbeidet med å rotere. Men det, det gjør ikke jeg nå. Jeg bruker bare gradskiva. Det er enklere, og det er ikke behov for å konstruere disse vinklene i denne omgang. Og Hvis noe var uklart, her, så husk at du kan se videoene så mange ganger du vil.